Den var jo litt mer elegant enn min da. Og så var avtalen signert. Utrolig glad nå for at vi kan samarbeide med nettopp Vålerenga. Og i kveld får du første smakebit på det nye samarbeidet mellom den snart 100 år gamle klubben og den nye TV-kanalen. Fra og med i dag skal vi ha et program på TV 8 Oslo som heter Oslo Stolthet. Der skal vi ha reportasjer og mye spennende om nettopp Vålerenga fotball. Og vi prøver å nå også de som ikke er hardcore Vålerenga-fans, men på en måte de som følger litt med, men som på en måte ikke har det samme passion som mange andre. Så vi skal nå ut til de også, og det gjør vi ved at vi ikke er så spissa inn nettopp kun mot resultatet, men vi skal gjøre morsomme ting, for eksempel konkurranse mellom spillerne. I det ukentlige programmet blir du også kjent med andre sider av Vålerenga. Og da er det viktig at vi får fram de bitene som vi jobber med i forhold til samfunnsengasjement, inkluderingsprosjekter, Vålerenga mot rasisme som jeg nevnt, jobbsjansen, der vi hjelper ungdommer mellom 17 og 24 år til å komme tilbake i arbeidslivet. For Vålerenga og Gali var det naturlig å inngå et samarbeide med Oslos nye TV-kanal før sesongen. Med en lokal TV-aktør som TV 8 Oslo, så vil jo vi ha muligheten til å kommunisere til vårt publikum i Oslo og Akershus. Og da er det en riktig måte å kommunisere på. Og ikke minst at man da tør å satse sånn som TV 8 nå gjør i Oslo, så gir det oss mange muligheter. Distribusjonen er god, så det er kjempespennende. Det er ikke noe tvil om at Vålerenga er et stort navn i Oslo, og hvis det er virkelig noe som kan knytte sammen Oslo, så er det Vålerenga. Og TV 8 Oslo er jo nettopp en TV-kanal for Oslo, og da tenker jeg at dette samarbeidet er jo veldig bra, for vi begge vil samle Oslo.